Da skal vi ta laget til Øremisen. I mål, Henrik Andersen. Så har vi Eirik Haugland. Petter Hegland. Isak Olavsrud. Jonathan Deli. Mattis Elvenes. Andreas Torgersen. Ayman Sebari. Iver Dervishai. Terje Helland. Og Oliver Skogstad. Så da ønsker begge lag lykke til med kampen. Strålende spill! Ja, nydelig, Terje! Det er, Martin. Det er bra, Terje! Det er bare å kjøre på, gutter! Kom igjen! Ja! Frisparka mål! Perfekt, perfekt!